Hva heter du? Jeg heter Jarle Simonsen. Hvorfor har du meldt deg på Idol? Vel, jeg føler jeg har noe spesielt å tilføre musikkbransjen. Ok, sett i gang. Ja, greit. Når fant du ut at du hadde den evnen til å gjøre det der? Det var vel kanskje når jeg var 13. Åh, ja. Hvordan kom det liksom? Jeg vet ikke, jeg skulle bare synge den her I Believe I Can Fly en eller annen gang. Så kom den? Ja. Hva skjedde med, hvordan var din reaksjon da? Min reaksjon, jeg begynte jo selvfølgelig å le, for jeg synes det var veldig morsomt. Det var kjempemorsomt. Ja. Kan ikke du stå akkurat foran her og så gjøre det så nære oss? Det var så gøy, det var så langt unna. Nærme meg, takk. Stå helt nærme. I believe I can touch the sky. I think about it every night. Spread my wings and fly away. Takk skal du ha. Kanskje vi sender han videre? Vi må sende han videre. Jo, jo. Gå ut. Ja. Ja, unnskyld, bare gi meg to sekunder. Oi.